Jeg heter Odd. Dette er meg. Og nei, jeg er ingen psykomorder. Har du noen gang hatt en dårlig dag? La meg fortelle deg om en skikkelig bedriten en. Det er lørdag ettermiddag. Min yngre søster har fødselsdag, og jeg skal være klovn. Jeg er på brukten for å kjøpe en klovnemaske, men alt jeg kan finne er denne ekle hestemasken. Åh, stress. Jeg vil helst betale og komme hjem. Men jeg må vel prøve masken. Den er trang. Det er vanskelig å puste i han, og panikken griper meg i det jeg innser at jeg ikke klarer å få masken av meg. En mann skal være skutt og drept i et væpnet ransforsøk i Grimvik. Gjerningsmannen er fremdeles på fri fot og er ifølge øyenvitnet iført en hestemaske, svart jakke og dongeribukse. Jeg veier alternativene mine. Ingen av de er gode. Ja, bytteklede! Ingen har sett ansiktet mitt, men masken vil ikke tå. Klær kan i det minste bytes, men i det jeg strekker meg etter fillene, får jeg øye på enda et problem. Å forsøke å kaste problemet lønner seg tydeligvis ikke den dagen, da problemet mitt slår ut en tilfeldig forbipasserende. Hun gisper brått etter luft. Jeg skjønner at noe er gale. Her var vi igjen. En misforstått tomsing og en forskremt jente som tror hun snart skal dø. Ops. Etter et langt blodslit får jeg endelig masken til meg. Jeg er ferdig med å organisere flukten min til Tajikistan over telefonen, da får jeg øye på blålys i spegelet. Game over.
dommens time. Jeg legger kortet på bordet og bekjenner. Jeg har syndet. Jeg fortjener å være straffet. Da forstår jeg det. 14 dager på å betale. Hun vet ingenting. Jeg bøtelegges for å snakke i telefon. Takk. God dag, her er siste nytt. Neste maskemorderen var til 4 tider av pågripen. Man skal ha nekta på å ha gått ugjerningene, men... Du lurer kanskje på, er denne historien en moral man kan lære av? Nei, overhovedet ikke.